er My. Ja, så klart! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Det var en strålende solskinnsdag i Mummidalen, og Mummimamma serverte formiddagsmat under åpen himmel. Maten er klar, kom og spis! Pannekaker er noe av det beste jeg vet. Åh, det var hyggelig, Sniff. Pannekaker er så kjedelig. Jeg synes vi har det hele tiden. Det ser ikke akkurat ut til at du har problemer med å få dem ned. Jeg synes det er veldig godt. Jeg sa ikke at jeg ikke synes det er godt. Jeg mente bare at det kunne være interessant å få en ny rett en gang iblant. Ikke sant, Mimmi, pappa? Pappa fikk sikkert mer enn nok av spennende retter på reisene sine. Han vil nok helst ha vanlig gammeldags mat. Åh, hva ble det han å få? Han fikk grillstekte monstre med giftig soppstuing til. Hva? Fikk du virkelig det? Nei, du kan da skjønne at jeg ikke spiste noe sånt. Fortell om noe godt du fikk da. La meg se. Det var en gang jeg fikk noe helt spesielt. Åh, hvordan smakte det? Det er det herligste jeg har smakt noen gang. Ja, uten forkleinelse for den deilige maten vi får her. Men hvordan smakte det egentlig? Åh, hold opp, Sniff! Er ikke du også interessert i mat, kanskje? Nei, nå må vi spise før maten blir kald. Du kan ikke ha den fargen på himmelen. Hvorfor ikke? Det kan jeg vel, hvis jeg har lyst til det. Mummi, men har du ikke lagt deg ennå da? Det er ikke så sent nå. Er det ikke det? Nei. Si meg, føler du deg ikke helt bra, skatten min? Hva? Jo da, jeg gikk nok bare i andre tanker. Dere får huske å slukke lyset når dere går til sengs. Ja da, god natt, mamma. Mummi, mamma er vist helt ute av seg. Hva? Hva er det du mener? Hun er lei seg fordi Mummipappa har smakt noe som er bedre enn hennes mat. Hva? Nei, nå får du gi deg. Det var ikke det jeg sa. Det hørtes i hvert fall sånn ut. Det var du som først klaget på maten. Ja, kanskje det, men det er jo ingen som tar det jeg sier alvorlig. Åh, huffa meg, hva har jeg gjort? Nei, her er den ikke. Sikker på at jeg la den her et sted. Der er den. Jeg er sikker på at jeg har sett den her. Hva i all verden er det hun har sett for noe? Hun sitter og blar i bestemors oppskriftsbok, og der finnes det alt mulig rart. Men hva tror du det kan være? Det skulle ikke forundre meg om hun leter etter en oppskrift på noe helt spesielt som hun aldri har laget til oss før. Min stakkars kjære, hun tar det så alt for alvorlig. Der! Gode råd når familien begynner å bli lei av matlagingen din. Fint! Det holdt nesten på å koke over. Sier du det? God morgen, Mumrik. Riktig god morgen. Du, verden, så masse mat du lager. Er det noen som skal reise bort? Ja, jeg skal reise. Skal du reise bort? Ja.
kjære mummipappa, mummi og lille my. Jeg reiser av sted i dag for å lete etter en sjelden ingrediens til en helt spesiell matrett. Jeg blir borte i 5 dager, men jeg har forberedt middager som dere kan gjøre ferdig. Det går sikkert fint. Det er fremdeles kaldt om morgenen, så kle godt på dere. Hvis dere blir syke, så husk å holde varmen på føttene og om halsen. Det står en krukke med gresskarsyltetøy på øverste hylle i skapet. Og Mumrik? Jeg kommer til å greie meg helt fint, så ikke vær engstelige. Vi ses om ikke lenge. Kjærlig hilsen, Mumimamma. Mumrik? Hei, skal jeg bære litt av bagasjen din? Det ser tungt ut. Nei, jeg må nok greie meg selv. Jeg kan ikke ta med hele familien på tur, vet du. Nei, men jeg bor jo i telt likevel. Dessuten er jeg ikke en av mummifamilien. Nei, du er vel ikke det akkurat. Så, hva er det som er reisemålet? La meg se. Vi skal til sørsiden av Ødefjellene. Ja, det er den veien. Vi skal til en hemmelig dal som nesten ingen kjenner til. Alt i orden. Da får vi vel gå? Ja. Snorkfrøken! Har du hørt at Mummimamma har reist? Ja, jeg er på vei til Mummihuset. Mi, hvor er Mummi? På kjøkkenet. Au, jeg brant meg. Mummi! Det er ikke lett å lage mat. Jeg gikk bare ut i 5 minutter og se hvordan det gikk. Hva er det som har skjedd? Mummi, pappa gjør et forsøk på å varme opp litt mat. Jeg har laget denne pannekaken helt fra bunnen av. Ja da, og sånn ser den jammen ut også. Hadde du greid det bedre, kanskje? Nei, det gidder jeg da ikke å prøve på. Hvorfor i all verden skulle jeg streve med å lage mat når det er masse brød og lønneser på rosiner i kjøkkenskapet? Hvordan gikk det med suppen? Ja, da blir det hverken suppe eller pannekaker til middag i dag, da. Kanskje Mummimamma har reist for godt? Nei, det har hun vel ikke. Hun er tilbake om 5 dager. Det skrev hun i avskjedsbrevet. Om 5 dager? Vi kan ikke ha brent middagsmat hver dag i nesten en uke. Vi er nødt til å dra etter henne, Mummipappa. Vi må få henne til å komme hjem igjen. Nei, det kommer overhovedet ikke på tale. Hun dro for å finne en sjelden ingrediens til en av oppskriftene i bestemors gamle bok med matretter og forskjellige botemidler. Så nå må vi la henne få gjøre akkurat som hun vil. Det er ikke noe problem. Jeg kan lage mat for dere til hun kommer igjen. Kan du lage mat? Tror du det går bra da? Ærlig talt, jeg lager jo mat for broren min hver dag. Det er strålende. Vi skal nok greie oss på et eller annet vis. Jeg har sanket litt sopp og noen villepler til oss. Så fint at du har fått en fisk. Vil du helst ha den bakt eller trukket? Det er det samme. Det blir godt uansett. Det er nok ingen i hele Mummidalen som får så herlig middag som jeg i kveld. Du kan ikke bare gå fra oss på den måten her. Jeg kom plutselig på at min stakkars søster ikke har sett meg på lenge, og dessuten har dere mye motgang i vente, og jeg tenkte at dere helst ville møte den uten meg. Hun har nok rett i at dette kan bli en tung uke. Jeg skal nok heller ikke trenge meg på.
Nei, men ikke gråt da. Vi vet jo at du har gjort så godt du kan. Ja, det er jo derfor jeg gråter. Vi skulle nok ha latt det koke litt lenger, og det lukter litt rart. Hva tror du, pappa? Det er sikkert ikke noe i veien med smaken. Han synes det er grusomt. Pappa! Kanskje det var litt for salt, men hvis vi har i litt vann så blir det helt fint. Mer mat blir det også. Vi kan ta resten i morgen. Tror du ikke jeg skjønner at du synes det var vondt? Min kjære, jeg håper du kommer tilbake snart. Så nydelig stjernehimmelen her. Det er en god stund siden jeg overnattet under åpen himmel. Jeg føler meg liksom så fri og frank. Det er nesten som å være speiderjente igjen. Jeg trodde kanskje du kom til å savne mummihuset. Nei, ikke ennå i hvert fall. For alle burde sove under stjernene av og til. Det er så vakkert. Så, nå må du stå opp. Pappa? Det er morgen, og vi må komme i gang med dagens husarbeid. Vi må jo sørge for at din mor ikke blir skuffet når hun kommer tilbake. Dagens husarbeid? Mummi, tror du kanskje det er litt til meg også? Ja da, når mimlen først lager mat, så lager hun alltid massevis. Hei, Mummi og Mummipappa. Hei, er det dere? Så mye klesvask! Har dere to gjort alt det? Ja visst, jeg er helt lysere og rynkete på hendene. Dere er jo våte. Gå inn og tørk dere så dere ikke blir syke. Det er vått overalt inne også, så vi må nok vente en stund. Hva er det? Ingenting. Har Mummimamma virkelig gjort alt dette arbeidet helt alene? Og enda har vi ikke tørket over gulvene og vasket vinduene. Og laget formiddagsmat og reparert klær. Hva er det? Det er ryggen. Jeg hadde virkelig ingen anelse om at husarbeid kunne være så slitsomt. Kanskje vi skulle begynne å spise boksemat av papptallerkener. Vi må ha gått feil et eller annet sted. Jeg skjønner i alle fall ikke hvor vi skal ta veien herfra. Ifølge boken til bestemor er vi på rett sted, men jeg trenger masser av siv. Nå er jeg spent på hva du skal med det sivet. Bare vent så får du se. For noen store, flotte kurver du har laget, men hva skal du ha oppi dem? Hva tror du? Ser du ikke at det er sivbåter? Hva? Sivbåter? Men tror du det er trygt? Ta det med ro. Jeg følger bestemors oppskrift til punkt og prikke. Kom da, Mumrik. Eller vil du heller være igjen her? Du kan da ikke dra helt alene. Nå kommer jeg. Da får vi prøve å komme oss oppi. 1, 2, 3, hopp! Dette er fantastisk! Det går alltid bra når man følger bestemors oppskrift. Det må være litt av en oppskrift. Hva står det at vi skal gjøre nå? Det står ingenting om akkurat nå. Hva er den lyden? Hører du det ikke? Hjelpe meg. Hold deg godt fast i båten. Her, rekk meg hånden. Unnskyld meg.
Våkne opp! Hei, du må våkne! Jeg sover så godt. Er dette den hemmelige dalen du skulle til? Ja, det må det være. Nei, se her. Store røde kirsebær. De er sikkert fine å bruke i paier. Tror du ikke det, Mumrik? Jo, men kirsebær er jo helt vanlig. Var det ikke så at du skulle hit for å finne en helt spesiell ingrediens? Det stemmer. Men det spesielle er at det er fra denne dalen, så det spiller egentlig ikke en rolle hva vi tar med oss. Vil du hjelpe med å plukke? Ja, visst. Det er klart. Mumrik? Hva? Unnskyld. Nå tror jeg det får greie seg. Ja vel, men hvordan skal vi komme oss opp elven igjen? Det går aldri i verden å klatre over fjellet. Nei, det har du rett i. Jeg får se i boken. Skal vi se, her står det en forklaring. For å komme hjem igjen skal vi bare følge elven videre. Hva? Men da kommer vi jo bare lenger bort fra Mummidalen. Ikke hvis vi følger bestemors oppskrift. Hvor er vi nå? På åpent hav. Jeg må innrømme at jeg er litt forvirret nå. Se der! Der! Det er badehuset vårt. Det er vi praktisk talt hjemme. Det var merkelig. Da ligger jo den hemmelige dalen like ved Mummidalen, og det må bety at vi tok en stor omvei da vi dro dit. Ja, men det er visst nødvendig å bruke noen dager på reisen for at den hemmelige kraften i fruktene skal virke. Hemmelig kraft? Ja, men skal vi ikke begynne å padle, Mumrik? Nå vil jeg veldig gjerne komme meg hjem. Hva syns du? Den smaker nesten akkurat som en pannekake. Endelig, det var en lettelse. Jeg begynner å bli temmelig lei av syltetøy og boksemat. Dere må ikke somle sånn. Det er mange vinduer som skal pusses. Takk, det vet jeg meget godt. Jeg skjønner ikke hva som er vitsen. Jeg har aldri pusset rutene hjemme hos meg selv. Hold munn og jobb litt fortere. Ja, men vet du ikke at blanke ruter kan være livsfarlig for fuglene? Nå har mamma vært borte i 4 dager. Da kommer hun kanskje i kveld eller i morgen. Pappa og snorkfrøken, kom fort. Hva er det, Mummi? Se der! Mamma, er det deg? Mamma! Hei, hei, det er mamma! Mamma, velkommen hjem, mamma! Jeg savnet deg så fælt! Det er så godt å se deg, mamma! Skatt meg! Det var så godt å se deg! Jeg skal bære sekken for deg. Nei, jeg skal ta den! Nei, jeg vil ta den! Tusen takk skal dere ha. Og så var Mummimamma endelig hjemme igjen. Hun lagde store, fristende paier og mange andre nydelige retter av kirsebærene som hun og Snusmumrikken hadde plukket. Så godt! Og disse kirsebærene er helt herlige. Det var fint. Da var det heldigvis verdt å reise langt for å få tak i det. Mummipappa har lært seg å lage pannekaker nå. Nei, har du det? Ja, men de er ikke på langt nær så gode som dine, selvsagt. Nei, hold opp da. Det er mer enn nok mat til alle. Men det er bare én pannekake igjen, jo! Men var det ikke du som sa at pannekaker var så kjedelig? Jeg? Nei! Jeg synes ikke det er kjedelig mer nå! Mummimamma hadde hatt en fin tur.
My likte pannekaker igjen, og mummipappa hadde nesten lært seg å lage dem. Så det hadde virkelig vært en vellykket reise.